14. april la Helsedirektoratet fram rapporten Et trygt fødetilbud, forslag for kvalitetskrav fra fødeinstitusjonene. Samtidig det en prosess i flere regionale helseforetak knyttet til å gjøre endringer i fødetilbudene. Gjennom media det kom fram at noen av endringene ikke akseptable for regjeringen, og at disse signalene skal påvirke helseforetakenes endelige avgjørelser. Hvem mener statsråden da i tilfelle ansvarlig for at tilbudet faglig forsvarlig og kan stilles til ansvar for eventuelle skader? Statsråd Strøm-Erichsen. Ved behandlingen av stortingsmelding nummer 12, en gledelig begivenhet, sluttet Stortinget seg til regjeringens forslag om at regionale helseforetak skal utarbeide helhetlige og flerårige regionale planer for fødetilbudet i samarbeid med berørte kommuner. Planene skal legges til grunn for det fremtidige fødselstilbudet. Jeg har utsatt fristen for de regionale helseforetakene til 1. oktober for å sikre lokal forankring og at planene i samsvar med regjeringens politikk. Lokale prosesser må ha bred deltakelse fra brukere, ansattes representanter og lokale politiske myndigheter sammen med berørte kommuner. Stortinget har flere ganger gjort oppmerksom på at det ikke skal gjøres endringer i fødestrukturen før disse planene foreligger. En arbeidsgruppe har utarbeidet forslag til kvalitetskrav til fødeinstitusjoner, og Helsedirektoratet har sendt rapporten på høring i forrige uke, med høringsfrist først i juni. Det faglige innholdet og høringsinnspillene vil danne grunnlag for å utarbeide nasjonale retningslinjer for fødselområdet. Rapporten inneholder forslag om å nedlegge 3 forsterkede fødestuer. Dette er fødestuer drevet av jordmødre med kirurg eller gynekolog i beredskap for hastekeisersnitt. Jeg har ikke tatt stilling til disse forslagene. Det er de aktuelle regionale helseforetakene som må vurdere disse forslagene ved utarbeidelse av de regionale planene. Det enkelte helseforetak, som består av ett eller flere sykehus, har lovpålagt ansvar for den utøvende virksomheten og for å yte gode og likeverdige spesialisthelsetjenester. Helseforetakene er egne rettssubjekt og er både faglig og økonomisk ansvarlig for sin egen virksomhet. Helseforetakene er ansvarlig for å organisere virksomheten slik at helsetjenestene som ytes er forsvarlige. Norsk pasientskadeerstatning er erstatningsansvarlig for pasientskader. Dersom skaden ikke skyldes en systemfeil, men at helsepersonell ikke har utført sitt arbeid i samsvar med kravene til faglig forsvarlighet i helsepersonelloven, kan også den enkelte helsepersonell bli ansvarlig. Regionale helseforetak har overordnet ansvar for å planlegge og legge til rette for spesialisthelsetjenester. Derfor er det viktig at planene som de regionale helseforetakene nå utarbeider, legger vekt på geografi, kommunikasjonsmuligheter, struktur for lokale jordmortjenester og følgetjenester. Representanten Høie. Betyr det at hvis et av de regionale helseforetakene i forbindelse med denne planen foreslår å legge ned en av disse forsterkede fødestuene, fordi at de mener det er det mest faglig forsvarlig, så er det uaktuelt for denne helseministeren og denne regjeringen å gripe inn i det, så lenge det er faglig godt begrunnet? Statsråd. Denne prosessen som nå går ute i noen helseregioner, den går jo på bakgrunn av den meldingen som ble behandlet av Stortinget i fjor. Det som er veldig tydelig der, det er at det skal være et arbeid som skjer i god forankring med lokale myndigheter, at det skal være gode prosesser på det. Når disse går endelig inn til de regionale helseforetakene, og jeg får de på mitt bord, så vil jo jeg gjøre en vurdering, en total vurdering av det som måtte foreligge. Men det er jo ikke slik at det er bare ett svar her. Det kan være spørsmål om å forsterke noen steder, eller det kan være spørsmål om å endre organiseringen av tilbudet. Representanten Høie. I 2007 så la Nasjonal råd for fødselsomsorg ned sitt arbeid i protest mot den forrige helseministeren fra Arbeiderpartiet, Sylvia Brustad, fordi den daværende regjeringen etter initiativ fra den samme statsråden som nå har engasjert seg i saken, stoppet en nedleggelse av et fødetilbud som Nasjonal råd for fødselsomsorg mente var uforsvarlig. Hvis denne statsråden i den prosessen som nå er i gang, for eksempel der jeg får en sak på bordet fra et av helseforetakene som innebærer nedleggelse av et sånt tilbud, overprøver
det forslaget, mener da statsråden at det statsråden eller helseforetaket som har det faglige ansvaret for tilbudet? Statsråd Strøm-Erichsen. Det skal ikke være noen tvil om at vi må lytte til faglige råd. Det er jo derfor hele dette arbeidet er satt i gang, og det er jo derfor Stortinget også har sluttet seg til regjeringens forslag om å nå utarbeide regionale planer for fødetilbudet. Det er jo ut ifra at det var en diskusjon om kvaliteten var god nok rundt omkring. Og da er det viktig at vi går igjennom det, og at vi også vurderer fra sted til sted om det er riktig å ha dette organisert sånn som i dag. Og så er det også slik at jeg er veldig opptatt av kvalitet i tilbudet til de fødende og til andre pasientgrupper. Og vi må innrette helsetjenesten sånn at kvaliteten kan ivaretas i hele landet.